Olav kan gå og skifte en pære med en gang, og så kan jeg ringe og bestille nytt glass og spoiler og spilopprette. Ok. Du kan gå i butikken imens. Takk. Ja, du trives fortsatt. Ja. Jeg er glad for huset og glad å bo her. Ja, det er ikke litt bare enkelt å bli alene, eller? Ja, det er snart 3 år siden hun gikk bort, så tiden går. Ja. Tvåsamhet slutade tvärt. Det var jag som körde. Jag känner inte skuld. Bara saknar.